Hallo, jeg Lima Alpha 6, November Charlie Alpha. I dette programmet så skal jeg demonstrere Feldfu.f. Det en radio som ble brukt av panzergrenadierene for kommunikasjon til stridsvogner. Så den tilpasset frekvensområdet 27-33 MHz, som da går på stridsvognenes frekvens. I dag vi på Agnes steinalder steinsetning. Så de her steinene her satt opp i steinalderen her i Norge. Så skal vi demonstrere på bordet her borte. Denne radioen drives av et nikkel-kadmium-batteri. Og for å lade det, så har vi en lader som heter HLSA. Skal vi først lade batteriet før vi sender? Inni her så det plass til to batterier. Og her ser vi batteri og sveiv. Her kabler for å måle batterier. Montere sveiva her. Sånn. Nå batteriet koblet inn her på terminalene her. Og batteriene sitter i boksen her, så nå kan man sveive så mye man orker. Og det kan ta flere timer å lade sånn batteri da. Her kan vi avlese spenningen. Her ser vi det lader. Og på toppen her det et litet vindu med speil som man kan... Det lyser opp hvitt når man sveiver riktig hastighet. Så da skal vi ta og lade litt her. Så vi har strøm til oppkallet. Sånn, skal vi prøve å... Her ser vi fronten av radioen, frekvensinnstilling, volum, av- og påbryter. Her ser vi batteriet, da tar vi ut batteriet, kobler det fra. Da skal jeg montere batteriet. Sånn, settes batteriet fast sånn. Da skal vi prøve å koble opp her. Her har jeg utstyrsposer med mikrofon. Kobles inn her. Her headset. Kobles inn her. Og så har jeg med en ekstra monitor. På grunn av opptaket her. Så
kobler vi det inn. Sånn. Og her har vi antenna. Det er en cirka en meter bladantenne. Sånn. Og så har vi avtalt med LA5UF. Vi skal lytte på 29 MHz. Og nå har jeg stilt ut på ca. 29 MHz. Sånn, da er vi klare. LA5UF, LA5UF, Lima Alfa 5, Uniform Foxtrot. Dette er Lima Alfa 6, November, Charlie Alfa, over. Ja, det mottatt. Du sterk og klar her. 5 og 9. Navnet her Helge, og QTH Agnes. Vi i nærheten av steinsetningen på Agnes. Hvordan leser du meg nå? Over. Ja, det mottatt. Jeg kjører med en gammel radio fra andre verdenskrig, en Feldfu.f. En Feldfu.f, og den var benyttet for kommunikasjon fra infanteri inn til stridsvogner. Og jeg kjører med en strupemikrofon, så det derfor det litt ullen lyd kanskje. Over. Ja, det mottatt. Da sier jeg takk for testen, og takk for QSO. Lima Alfa 5, Uniform Foxtrot. Dette Lima Alfa 6, November, Charlie Alfa 7-3. Hei, hei. Takk for praten. Hei, hei.